Med SMS-bank har du alltid banken lett tilgjengelig akkurat når du trenger den. Har du SMS-bank, kan du utføre småbetalinger til dine venner. Kanskje dere skal spleise på en gave sammen, dele en restaurantregning, eller du skal betale tilbake noen kroner du lånte da dere var på byen sist fredag. Du kan også betale barnevakten, eller overføre litt ekstra lommepenger til ungene som på ferie. SMS-bank en tjeneste du garantert vil få bruk for. Hvor mye har du egentlig på kontoen akkurat nå? Det kan jo ofte være greit å vite, for eksempel om du står i en butikk og vurderer å kjøpe en TV, et nytt kamera, en ny dress, eller kanskje overraske noen. Med SMS-bank får du saldoen på noen sekunder. Så vet du alltid hva du har råd til å kjøpe. Hvis brukskontoen din tom, det praktisk å kunne overføre penger fra en annen konto på en rask og enkel måte. Den muligheten har du med SMS-bank i lomma. SMS-bank en tjeneste du vil ha mye glede av, og den enkel å skaffe seg. Alt du trenger å gjøre å logge deg inn i nettbanken og sette opp tjenesten der. Det gjort på noen minutter.